Ja, da står jeg med den uheldige tiendeplass-finisher, William Atle. Hva skjedde til slutt? Cutoff raca med KK. Jeg fikk det på med dobbeltsutt av 10 til 8-8 og floppa et sett. Så kom det blank på tørn, og så traff en 2-8-eren på river, så det var surt. Ja, det er ikke noe kjedeligere måte å få det i fleisen på enn det der. Men hvordan har dagen vært frem til nå? Hvordan gikk du inn i... Vi begynte med 11. Hvordan så det ut da? Jeg gikk inn som tredjeplass og plukket opp et bra hender i starten, men ble dratt ut i et par kjipe potter. Og så satt jeg og folda hele veien. Og så plukket jeg opp 10 til 8-8, og så måtte jeg få det på. Hva skjer videre i kveld nå? Blir det en tung kveld, eller er det godt humør snart igjen? Det blir sikkert litt festing, forhåpentligvis. Ikke så mye poker. Hva er neste øvelse på programmet nå? Det blir heads up.